på å snakke med Lars-Christian. Ja, god dag. Det er Sigurd Seim som ringer. Morgen. Ost, Stig Hansa. Ja. Tenk nå, det er glatt nå, og biler kan søde av veien. Ja. Hvis min bil da, og da tenker jeg tilfeldigvis da, skulle gli av veien og ned i et ganske dypt vann og bli borte for alltid, det regnes det som en forsikringssak da, eller? Ja, det vil jo gjøre det. Har det skjedd, eller? Nei, men altså, jeg tenkte hvis det skulle se, sånn på slump. Ok. Du vil ha forsikring på bilen før den glir ut i vannet? Ja, altså, jeg søder jo mye søde, og plutselig så... Ja, riktig. Det er en vanlig kaskoforsikring som dekkes, men det, altså, det er en... jeg må si at det høres litt rart ut. Altså, det er en ganske dyr bil som jeg egentlig ikke har råd til å ha, men... Det er en dyr bil du ikke har råd til å ha? Ja, altså, jeg søder jo... Jeg er mye ut å fatte, da, og det er jo glatt nå. Men hvis man har det, for eksempel en tilhenger eller en campingvogn som blir med... Om campingvognene blir med i vannet den også? Ja, altså hvis jeg ser, er den da også forsikret under de samme premissene? Ja, det vil... Du har en vanlig kaskoforsikring som dekkes. Er det noe mistenkelig bak det, så vil det selvfølgelig bli etterforsket. Nei, ikke noe etterforskning jeg snakker om her. Jeg snakker kun om at det er sånn som kan se og... Ja, nei, men dersom... For jeg synes det høres litt rart ut, eller selve spørsmålet da, utifra hvordan du legger det frem. Ja, altså, vi ønsker jo på en måte å bli en forsikringstager, kan du si. Før det ser. Ja, hvor er du da forsikret nå? Nå er den ikke forsikret. Den er ikke forsikret nå. Og det gjelder samme, gjelder en båt jeg har stående. Men hvis jeg hemper på den båten, og den skulle da eventuelt bli med i stedet for campingvognen, er den forsikret? Om båten skulle bli med ned i dypet? Ja, altså at den på en måte da forsvinner ned på hengeren sammen med bilen. Ja, ok. Vet du hva, jeg tror kanskje ikke jeg kan gi tilbud til det, fordi utenfor hvordan du legger frem oss, så er du litt for stor risiko for oss i forhold til... Nei, jeg ønsker å sikre meg mot den risikoen. Ja, men jeg synes det virker litt suspekt, så jeg får ikke gitt deg noe tilbud på det.